Forhold, blandinger. Du skal blande saftkonsentrat og vann i forholdet 1-4. Vi starter med å se hva det betyr når vi snakker om forhold 1-4. Her betyr det at vi har 1 del med saft og 4 deler med vann. Vi skal også blande 1 del saft med 4 deler vann. Da får vi 5 deler totalt. Merk deg at hver del har like stort volum. Vi får altså 5 deler med ferdigblandet saft, hvor hver del har like stort volum. Når vi skal løse denne type oppgaver, kan vi bruke teknikken som vi kaller veien om én. Det betyr egentlig at du først starter med å finne ut hvor stor én del er. Nå skal vi vise dette i et eksempel. Du skal blande saftkonsentrat og vann i forholdet 1-4. Du skal blande til 3 liter drikkeklar saft. Hvor mye saftkonsentrat og hvor mye vann skal blandes? Forholdet 1-4. Vi har 1 del med saftkonsentrat, og vi har 4 deler med vann. Vi har da 5 deler totalt, og vi skal blande 3 liter med drikkeklar saft. Når vi bruker veien om 1, så starter vi med å finne ut hvor stor volumet er av 1 del. Jeg vet at mitt totale volum er 3 liter, og så vet jeg at jeg har 5 deler totalt. Når jeg da skal finne 1 del, tar jeg 3 liter totalt delt på 5 deler totalt. 1 del gir meg da et volum på 0,6 liter. Nå har jeg gått veien om 1. Jeg kjenner altså hvor stor 1 del er. Da kan jeg gå videre til resten av oppgaven. Hvor mye saftkonsentrat og hvor mye vann skal blandes? Hvis jeg starter med saft, så vet jeg at jeg har 1 del med saft. Og jeg vet at 1 del har størrelsen 0,6 liter. 1 ganger 0,6 liter er lik 0,6 liter med saft. Så ser jeg på vann. Jeg vet at jeg har 4 deler med vann. Og jeg vet at 0,6 liter er størrelsen av 1 del. 4 ganger 0,6 liter gir meg 2,4 liter med vann. Når jeg skal blande 3 liter med drikkeklar saft i forholdet 1-4, så blander jeg 0,6 liter saft med 2,4 liter vann.